Ja, da får vi begynne. Skal vi se, hvordan går det? Øvelsen gikk greit. Skal vi snakke noe greier. Det er bra. Så i dag skal vi se, jeg skal bare snakke litt om øvelsen, og så begynne bitte litt om produksjon. Og så produksjonsprosessen, og så kommer jo en kar, Bjørn Heggestad, og skal snakke litt om ERP-systemer i små og mellomstore bedrifter. Og se hva han har å si. Det er klokka 10. Nå skal det ringe noen her da, så vi ser. I dag er det jo ny måned, da, så da fikk jeg mail fra noen studenter som prøvde i natt å gjøre øvelsen, men nå er vi først i 11. Så er det ny bokføringsperiode, da, for vi fører månedlige regnskap i det systemet dere bruker. Så nå går det ikke an å gjøre øvelsen nå, plutselig, før jeg oppdaterer accounting-systemet, da, sånn at jeg må lukke inneværende bokføringsperiode, og så må jeg åpne ny bokføringsperiode. Det er jo veldig lett å gjøre det, men det er umulig å gjennomføre et salg uten at det er gjort. Så du prøver å selge noe, nei, systemet nekter å registrere det, for du har ikke lukket bokføringsperioden. Du får ikke lov å kjøpe inn noe, du får ikke lov å gjøre noen betalinger, du får ikke lov å gjøre noen posteringer i systemet. Så nå er systemet på en måte sperret da, på en måte, eller i hvert fall ikke registrert hverken salg eller kjøp. Så det skal jeg ta og oppdatere etterpå. Men det viser bare at det systemet er helt identisk likt med et virkelig system, i den forstand at ja, bokføringssystemene, skatteregler og alt følges. Riktig nok for Tyskland, da, eller USA som vi kjører. De har en avdeling i Tyskland også som ligger inne. Jeg tror jeg må logge. Hva skjedde nå? Jeg tror jeg logget inn med feil, på feil domene. Skal vi se. Var noen som så på noen andre sine, hva de andre har gjort i SAP, bortsett fra det en selv gjør? Var ikke nysgjerrig i helt tatt. Det er egentlig ikke mest å være nysgjerrig og på å si ikke hva andre har gjort, men prøve å forstå liksom litt greiere når en ser flere ting. Logge inn og klient og sånn. Hvis jeg nå bare tenkte, ok, la oss se litt på et eller annet i det salgs, knyttet til salgsforretningsprosessen. Hvis jeg skal se på en av dere, hva dere har gjort da, hva er det tar utgangspunkt i? Hvilken dokument er det jeg har lyst til å se på da, hvis jeg skal sjekke noe med salg? Ja, ordren. Så da, hvis jeg har lyst til å se på noe, så går jeg inn på display her, og da husker jeg at ordrenummerene var fra 400 og oppover, så hvis jeg bare tar 500 for eksempel, har lyst til å se på den, så kan jeg gå rett her og se display document flow, se hva det er for noe. Ja, den var i hvert fall ferdig. Fyll i bikes. Kan jeg se litt på ordren. Der står det display document. Hvis jeg velger den først, sånn. Display document. Så der kom noen detaljer her nede da. Jeg kan ta og se på
kontrollstorderen. Og her kommer det jo, skal vi se, Philly Bikes, det her er 284, hvem er det da? Så hvis jeg vil se hvem som har laget den her, så trykker jeg på den her Display Document Header Details. Og da kommer det opp Created by Erling, er du her? Ja. Bra, det er perfekt. Status. Fully delivered, completed. Alt ser veldig bra ut. Så det var din. Du var heldig nummer 500. Ja. Så her kan jeg gå inn og studere ulike ting. Og hvis det går her og viser document flow, så ser han sånn ut da. Og det er også muligheter for å få mer fancy. Her står det graphic. Og satt noe med aksessrettigheter. Så jeg kommer opp i et fin farge da, med prøver å vise grafisk hva som foregår, så her kan man egentlig zoome inn og ut. Jeg har ikke brukt det så mye da, men jeg ser den første quotation, her står nummeret på den, og det står status og completed. Og neste, her står det bare order, men det menes altså salgsorderen. Og det var nummer 500, og det er nå completed. Kan jeg se bortover. Så ordren var ferdig. Delivery. Her, delivery, som vi var litt spesielt i SAP nå da, sånn som vi gjorde, for det bestod av tre steg, så var det noen som ble litt forvirret av det. Vi lagde et delivery document. Og her var det 8.00.422. Det er også ferdig, og det bestod egentlig av tre oppdateringer da. Og så gjorde de øvelsen. Det var picking nederst, utført, at du plukket det, sendte ut faktura gjort, og sendte ut varene. Jeg rekker før den her. Det var egentlig først picking, så sendte ut varene, og så fakturaen. Men de er knyttet til samme delivery her borte. Og accounting, og så til slutt. Accounting dokumentet clear, du har fått inn pengene. Så det finnes masse sånne tilleggsfunksjoner i SAP hvor vi kan eksportere det her, eller vi kan vise grafisk sånn som det her, og vi kan konfigurere det så det ser finere ut også da. Vi kan zoome her, skal vi se om vi får hele prosessen, eller klarer vi jo ikke å lese hva som står på den skjermen her. Det går helt sikkert an å sette det opp sånn at du får det veldig fint. Så det, når man har et sånt bilde som det her, sånn som dere hadde på siste steg i øvelsen, så kunne man altså bare trykke på det der, graphic, så får man det vist. Og så er det en annen ting som er alltid i de her systemene, og som er spesielt bra i SAP, det er at du, hvis du har lyst til å se på noe da, for eksempel på fakturaen, skal vi se hvor mye var beløpet, du husker ikke helt, for at nå står det, ok, du skal betale for eksempel, eller bare lure på noe, så kan du bare dobbeltklikke på det, får du opp litt om det. Her nede, invoice, og ref value, 15.000 var invoicen på, $15,000. Og så kan du gå enda mer og se på noen detaljer. Sånn, og det er mange flere ting du kan gjøre bortover her. Og så kan du også ta display dokument her på alle dokument, så får du opp selve fakturaen, og så videre. Og så kan du gå på billing documents, og der må du, skal vi se hva var payer, det var jo den kunden. Skal vi se hva var nummeret ditt? 284. Skal vi se hva var kundenummeret, var det 3284, eller var det, nei, hva var kundenummeret? Kanskje jeg skal søke på. 284. Philly Bikes, 3284, ja det stemte det. Ok, skal vi se. Sales organization, hva det var, UN00, var det ikke noe? Så her kommer det opp det dokumentet, building doc, som er registrert for, som betaling for det her. Kan vi se på ting knyttet opp til det, og så videre. Så det er sånn drill down, som det heter da, den er veldig utviklet her. Kanskje blir også vise dere Microsoft Navision,
et annet system da, fra Microsoft senere, da kan du se på akkurat det samme. Jeg får akkurat samme informasjon stort sett, men det mye grunnere da, og kan ikke bla så mange hakk nedover. Det var ikke så, så god sånn drill down sånn som det her da. Så SAP er nærmest uendelig hva du kan sitte og finne ut. Men utgangspunktet hele tiden er ordren da, så begynner med salgsordren, og ut fra den kan du finne ut alt mulig. Og tilsvarende for innkjøp, da tar du utgangspunkt i på innkjøp, hva vi gjør da hvis du har lyst til å finne ut noe. Om innkjøp, hvis noen ringer og spør hvordan går det med varene som er bestilte, hvordan må dere, hva dere må slå opp på da. Ja, purchasing, men et spesielt dokument. Akkurat, purchase order. Så alltid ordrene, det er liksom ordrebasert hele systemet, transaksjonsorientert system, alt lagret som dokumenter, men det ordre. Så det er fokus første gang av innkjøpsordren, og så var det innkjøpsordren, og så her kan man få alt mulig rart om et innkjøp. Så innkjøpsordren i utgangspunktet, harmonier sin. Og her kan du plukke ut masse ting. My purchase order. Se om man har flere. Nei, jeg hadde ikke det som stod åpen. Men du kan gå inn her og plukke ut innkjøpsordre fra alle som ligger inne i systemet. Og så videre. Så her var det, ja, to utifra de kriteriene som blir valgt. Så hvis du tar utgangspunkt i ordrene da, innkjøpsordrene her, så kan du finne ut alt mulig om innkjøp da, knyttet til den til en eller annen ordre. Og sånn er det med salg. Og vi blir ikke overrasket når vi kommer til produksjon, så kommer vi til produksjonsordre. Hvis du forstår en av de her greiene da, så er det egentlig veldig mye likt. Alt er knyttet til en ordre, men det gjelder også å få lagd den ordren, så får han utført, får flyten knyttet opp til det. Og sånn er det med andre prosesser også da, det bygges opp på samme måten, selv om man kanskje ikke alltid kaller det ordre da, så er det dokument, kaller det gjerne, men uansett. Skal vi se, jeg har laget noen slides til det her, 7-8 da i dag. Ja. Så er det jo det som er essensen da, som er jo akkurat det her, at det her er det som står i boka, den forklarer vi i detalj hvordan alt det her foregår, hvordan det, det som kommer inn her blir brukt av neste steg, det som du legger inn her blir brukt av det, legger inn der, så går det for brukt sånn, sant? Så det på en måte tenker liksom på at du legger data, tar data inn i systemet og tar data ut av systemet. Så hvis du har det bildet opp i hodet da, så er det ganske lett å ta neste steg, for det her er nesten sånn at det er en til en da, sant? Quotation her. Hvis du vet noe, så bare dobbeltklikker på den her, da skal du få akkurat de, det som står i boka, alle de opplysninger, alt, neste. Så det her er mappet akkurat så å si da. Det var litt forskjellig med akkurat med Guds issue der, men ellers så er det jo så å si likt. Så kunne vi få det ut som grafer, så kan vi plar litt sånn som jeg gjorde nå da, display dokument, og se på grafer på alt mulig rart. Ja. Og tilsvarende for ja, in accounting kan du se på det, så her har vi, du går på accounting dokument og tar display, så ser den at her er det account 3000, det, er, det var min da, for jeg brukte 000 som jeg selv, så her er min kunde, Philly Bikes, så den hadde betalt meg 15 000 dollar, og det lå på min konto, så gikk jeg inn og så på det, og da så salgsinntekten er 15 000. Så kan jeg klikke på noe annet, for eksempel her så er det General Ledger View, det er hovedboka, kan jeg klikke på den, se ok, hvordan er det ført i regnskapet hvis vi peiling på det, da står det omtrent det samme, de her står det at ok, vi har handels, ja, altså, ja, fra salg, trade receivables, altså mottatt for handel, og ført på den kontoen, samme beløpet, og så ja, inntekter på salget er det samme i dette eksempelet. Og vi kan fortsette, her står det et dokumentnummer, og det kalles dokumentnummer, men det er jo ikke på papir, men det ligger i
kontosystemet, så du kan gå inn og studere enda mer i detalj hvis dere hadde accounting, og så se på hvordan det er ført, bokført da, i regnskapet. Men det må du ha litt, for å få noe særlig utbytte av det da, så må du ha litt kjennskap til regnskap, men det er jo veldig nyttig. Og vi ser jo på en type regnskap, finansregnskapet, og hva det andre type regnskapet er, noe så vet jeg. Det er liksom alltid nesten to. Ja, interne regnskapet, controlling heter det i SAP da, og det er ofte, nå ser du, hvis du masse stillinger som heter controller, så lyst ut, for eksempel, og de sitter typisk også føre sånne ting og kontrollere ting som er mye mer detaljert enn det som vi er pålagt gjennom finansregnskapet. Ok, da har jeg en rebus plutselig, ja. Ok. Ja, det var ferdig om salg. Hva er det her for noe? Her? Grandis. Grandis, ja, du så det er bra. Og flere som kjente igjen. Det her kan jo dere uten at varme opp oven til 225 grader, ta plasten riktig, sett det inn i ovnen, vent 10-15 minutter, og nyte middagen. Hva det her har med forretningsprosess og ERP å gjøre da? Det har du rett i, det var bra poeng, det tenkte jeg på. Jeg har tenkt på noe helt annet, da. Men det har du rett i, det er jo aktiviteter, ja. Det er jo faktisk en prosess. Og hvis du hadde vært flere avdelinger involvert, så ville det jo kanskje vært en forretningsprosess. Men det var ikke det jeg tenkte på, da. Nei, det er jo hvem som lager pizzaen. Grandiosa. Jeg må noe tenke meg om, vet du det, ja. Skal vi se, har du det her? Jo, akkurat det er det. Og de har jo stabber i og svært, da. Og de lager jo blant annet pizza på Grandiosaen, da. På hvor de lager den? Stranda, ja. Har de flere ting, stabber? Flere pizzaer? Ja, riktig. Og det er på en måte, i siste så har jeg bare sett av og til overskrivet, og så går det litt ned med Grandisen, mens Big Bone og de andre har økt, da. Det er bekymringsfullt for de på stranda, men det er jo stabber i seg, begge to. Så det er litt sånn, men ok, det vet jeg litt om da, men det som er grunnen til at jeg tar det opp her da, skal komme litt tilbake til det neste gang, det er jo at hva de gjør, det er jo selvfølgelig, er det noen tror du har tatt dine pizzaen dere spiser noen gang? Ja. Er det det? Jeg vet ikke. Nei, jeg tviler på det. I hvert fall så har de beskrevet ganske utførlig her at de har fullt, altså det er jo selvfølgelig SAP da i bakgrunnen, hvor de må jo kjøpe inn ost hvis det er ost de bruker, kjøtt hvis det er kjøtt de bruker, de er jo hemmelige da. Smaker i hvert fall som ost og ser ut som kjøtt og så videre, men det er ikke godt å si hva det er for noe. Og så alt det der kjøpes jo inn og times etter produksjon, så er liksom, når studentene kommer så har de sikkert kjøpt inn litt mer da, for at de så i fjor, så akkurat når semesteret begynner så går det sikkert litt opp eller noe sånt. Alt det her kjører de jo gjennom SAP, så de vet eksakt hvor mye de skal kjøpe inn og hvor mye produksjon er, og så har de koblet det til et nytt sånn produksjonssystem da, med roboter som gjør jobben. Det er jo mulig at noen gjør noe med noe helt, jeg vet ikke. Er det noen som har jobbet der, kanskje? Har du det? Ja. Ja, ok. Bra. Hva har du gjort for noe, da? Nei, operatører. Hæ? Slik operatører. Ja, hva er det du sier? Nei, drift og vedlikehold av maskiner og sånt. Men var det noen som tar i pizzaen, da? Ja, av og til, ja. Ja, men hvordan... Ja, nå kommer vi jo på det samlebåndet, og så drysser de på og greier, og... Nå blir det ingen som dytter den inn i boksen, eller noe? Nei, det var jo automatisk. Ja. Var du der? Brukte du SAP til noe? Ja, jeg bruker at rapportering av ferdigvarer her der. Så det som sto her da, som er bare ingeniørnytt, grandios produksjonskontroll. For at de har kjøpt et nytt system nå. Jeg vet ikke om du... Må bare høre, kanskje det er den her gjesteforlesen, skal vi se, unnskyld. Hallo? Hallo, ja, Bjørn her. Ja, nei, det er bare det. Ok, supert, fint. Jeg kommer om ettersen. Ok, litt avbryd. Ja, nei, så... Så...
Jeg må snart gå og hente han. Men det som er ideen da, det er at de har her, det skal jeg ta opp neste gang da, hva de har gjort her da, for de har kjøpt et nytt system nå, så de har koblet med SAP som er det administrative systemet, har vært før da, hvor de sender ut innkjøpsordrer, salgsordrer, akkurat som vi har gjort det da, sant? Men så har de også, nå styrer de produksjonen fra SAP, men de bruker SAP da, men de har koblet det med et annet system, MES, Manufacturing Execution System, utfører produksjonen. Så det er litt, det var jo artig at du har jobbet der da. Det var jo bra. Så det er jo det vi skal se litt på nå etter hvert. Jeg tror jeg skal gå nå 10:30. Siden han kom, så skal jeg gå og si hei til han. Ta han med hit, for han skal jo begynne kvart over 10, eller la han ta få seg en kopp kaffe. Så du kan... Dere bare venter litt grann.